Burke's words. Kjempedag, og mest imponerende så langt selvfølgelig alle korpsungdommene, 50 stykker I alt, som stiller opp og bruker fritiden sin og gjør en kjempeinnsats I en ekte New Orleans-parade. Nå båttur på Øyeren med Delta Stompers, og så skal vi Fetsu Lenser. Der spiller Aspheim Oldtimers ordentlig Dixieland-musikk I 3 timer, og så Delta Jassen ferdig for I år, og vi forbereder allerede neste år.